Her på Kastellet bruker vi alle grønnsaksrestene våre til å lage en nydelig grønnsakssuppe. Dette gjør vi fordi at vi ønsker å bruke mer av råvarene og få mer ut av det vi kjøper. Vi kan anbefale at andre gjør dette, for dette er bærekraftig, og råvarene går ikke i søppel. Suppen er veldig godt likt, og dette er noe gjestene setter pris på.